Jeg har alltid syntes gjedde blant de gøyeste fiskene å fiske etter. Og det har blitt mange timer med prøving og feiling. Og storgjedda har virkelig uteblitt. Og selv om jeg har fått hundrevis av gjedder, så har jeg merket i voksen alder at skammen over å ikke ha bikka 5 kilo en gang, har blitt stadig større. Det skal det bli slutt på nå. Derfor blir det her en serie i så mange deler som trengs for å fange en stor gjedde. Sånn at jeg endelig kan se andre gjeddefiskere i øynene uten å skamme meg. Så følg med, for det her blir en reise. Ja, vi kommer til oss ut. Det er ferskvannstur i dag. Fått hivd ut en liten dorgestang med en jerkbait og kamera foran. Skal vi se om det er noe gjedde her. Det er vel abbor også i vannet, men hvis vi får en abbor på den jerken der, så er den svær. Så skal vi padle oss rolig bort inn i vika her og så kaste litt. Så har jeg bare stanga ute bak så lenge. Jeg kan starte med å vise riggen her da. Det er en sånn liten Savage Gear jerk. Gammel. Jeg har hatt det i sikkert 10 år. Aldri brukt. Så har vi en Westin Escape cam over den. Fortom på 0,60 mono. Fordi jeg ville ha den litt lenger enn så lagde jeg den i stedet for å kjøpe stålveier. Det tror jeg skal holde. Hvis det er større gjedder enn at de klipper over 0,60 her, så da blir jeg overrasket. På den Ivanaen her så bruker jeg en vanlig stålfortom, en sånn titansak. Prøver å kaste oss litt innover i vika der. Oi, det gikk jo litt for langt. Den jerkbaiten nå er jo suspending og vektløs. Så det er veldig fint å ta litt pauser, så blir den hengende i vannet, og så kanskje det er noen litt treige gjedder som blir fristet da. Ikke sikkert alle gjedder er like raske på avtrekkeren. Personlig, genetisk der også. Ikke alle som er født for å svømme kjempefort. Noen har kanskje litt kraftig beinbygning. De mobba mye som barn av de andre gjeddene. Det er jo ikke et napp. En ting som er litt flaut å tenke på er at jeg har jo fisket i, ja, sikkert siden jeg var 3-4 år. Du har aldri fått en stor gjedde. Ikke en gang. Jeg har liksom fått et par stykker på 3-4 kilo, og det er det. Og da er det klart det blir pinlig når du kommer på jobb og forteller, ja, jeg fikk gjedde, den veide så mye. Og så kommer de, å ja, sønnen min, han fikk en gjedde på 7,5 kilo med stingsild her i båten i sommer. Ja, det var fint. Sikkert veldig flink han da. Fuck altså. Her var det veldig fint. Der hoppet det fram en liten fisk akkurat når jeg gikk inn til landet. Jeg gjør et lite bytte. Ikke fordi at jeg tror at jeg vet hva jeg holder på med, men fordi at den ikke har gitt noe uttelling noen andre. Jeg setter på en Realis Rosante. Den er faktisk helt ny. Ikke brukt den før.
Den ser veldig fin ut. Den er også spenning. Ligger. Så kan du stoppe og så litt. Den her G-fixen, den synker rett til bunns. Det ble mye båndnapp. Stor skal vi si at den er da. Ikke det største jeg har sett, men moro. Skal se om vi klarer å filme når vi setter den ut. Da fikk vi en gjedde som var rett under 50 centimeter. Det er jo gøy det, men den er ikke stor. Og når jeg sier at jeg har lyst på en stor gjedde, så må vi liksom nærme oss en meter, tror jeg. 80-90 centimeter i hvert fall. Så vi fortsetter litt til her. Jeg så noe her ute. Mens jeg holdt på å ta av den fremste kroken. Det var noe gjeddegreier som jeg holdt på. Nei. Nei. Kanskje nå syr jeg seg fast til et blad her nå. Ja. Litt større. Litt grann større. Oi. Ja, altså. Da har vi fått en til på 58 centimeter. Selv om det er en fin gjedde, så er det ikke en stor gjedde. Så vi kan ikke gi oss helt enda.
på tide å ta turen tilbake. Det er jo fotballkamp i kveld. Jeg har vært ute et par timer og fått 2 gjedder. Begge på kast fra land med rosante. Det er jo selvfølgelig litt kjipt at det bare tar fra land når man har knota seg ut med kajak. Jakten på storgjedda, den fortsetter jo. 58 cm er ikke akkurat noe å rope hurra for, men det er mye bedre enn ingenting. Så her er det bare å stay tuned, for det kommer flere gjeddevideoer. Del 2 av gjeddejakten på storgjedda. Sirenen i bakgrunnen nå. Uvant fiske. Det har jo blitt så inn. Irriterende mye der svanene også, som driver og flakser rundt her. De er jo innpåslittene, kommer jo bort og tror de skriver mat, vet du. Og så er det liksom ikke innenfor å hive stein på det heller, sånn som jeg kunne tenkt meg, for det er masse folk som ser på. Svaner er for fine. Jeg synes det er bare en hvit gås. En hvit gås, synes jeg svaner.